Jag hade att talan och det är nog så apropå eisne. Men är vi för att hitta Prædikarin och det så är också mer att vi söker Herren och be han om att öppna sitt år för och det som vi hittar in i livande år Guds. Herre, tack för det att vi har den framgångsrätten att sitta under till år. Och jag ber här om att du hjälper oss att vara höjare årsens, men det är inte steget her. Jeg ber om at du gjør det som vi hører, gjør oss til gjørere årsens, så jeg vet kunne leve til livet som du ønsker å kunne leve. Og vi vet her at du år til tvoi etjan, til bare verger oss, men eisene skjerer inn her som du bruker for å skjere inn. Peikar om røye i okra livet som vi har bruk for at livet herfra med, denne med vi. Og vi ber her om at det som til å lære oss det skal kunne gjøre det samme. Og i Jesus navn. Amen. Til å være en stor framgång som hese vikene, og til å være utrolig stuttlet hese vikene, at jeg har sittet i symfoniorkestren og spalt. Og vi spalte sammen med Sigurd Barrett og klonen om Bobo. Og det var helt framurskærende for meg å sitte her. Vi spalte 13 konserter, upp mot 5.000 bøtten har vært av konsert. Og det som så stuttlet vi å spille slike konserter til at selv om vi spilte 13 konserter og tonleikeren var den samme, så var andre konsert like. Tog jeg kreativiteten og sammenspillet mellom orkester og publikum og alt det jo et livende ting som gjør til at improvisasjonen fra bavom pastorn øyelig imisk. Det fantastiskt. Jeg var vidt til sårnækka. Men jeg halte at det som kanskje nå tar jeg reflektere i vikene jeg synes Gypre, så det kanskje det som har haft størst avvarskan av med hese vikene at jeg spiller fire bøttene enn jeg særligt. Det gjør okken vaksen folk så avancerer som vi der og mengan i tanken om at det nøyer okken atter til det grunnleggjant atter til ABC i liven og her som før var det så ABC i tonleik hva tonleik grunnleggjant og så skulle vi vise instrumentene fram og så skulle vi spela fire bøtten og så hadde jeg hørt instrumentet og da man så spurte hva for instrument vi har til høyre så det er tuba for det er det største og så stopper vi det at introdusere alle instrumentene fire bøtten og etter her grunnleggjande vi tonen og hvordan toner oppbygder og samanspel i mellom toner og pluss til at jeg var fengt av en kreativ hatt av bøttene er fantastisk. Atter til ABC, grunnleggjande av tog som vi njøter sånn jeg av det var lyst til å tonleik. Det var det godt for meg, så vikene. Det så følger det samme at Salomon og i Prædikarin på ankra måte verer tidsen atter til ABC, til det grunnleggjande i livet. Vi ferast i Prædikarin, vi ferast vi Salomon som han holeier livet, særlig livet under solene, hver god, ikke vil tidsen inn i perspektivet, men selv ta i hese lukene var åpnet inn i himmelen, og god på ankra måte vil tidsen vi korsene, så livet stadvekk så meningsløst menkan at livet. Og Salomon hever til oppleving nå, og i teksten og i Prædikarin, at han åpner en sånne luk i et træt,
Og det det gjør det. Og han ser nå utom kaoset og utom farfångene og ser inn i himmelen eller handan solene og hva det som han kan tage henne nyer i meningsløs livet og lære at livet og rytmene av livet og gjerne stedet. Så året det atle okkon religiøse. I bær i bønn at årgods tvuetja. Først så skulle vi under skurvitjer. Vi følger synder så ikke det. Det som Salomon skriver til okken på en måte stinker skjer seg djupt inn i hjertedøypen. Særlig til okken som religiøs. Det er også særlig om møtegengere. Vi som halter til at genga møte antallet. Som om at genga møte det som teler for en kristnan. Og Salomon for at minne okken om at livet for møtegengere blir det fatakt hvis vi bare genga møte og ikke høyre det som er sagt her. La dere til å slå opp av Prædikarin. Og vi skal lese fra seneste versen i 4. kapitlet. Hvis det har enska bibler, om du leser enska bibler, så seneste versen i 4. kapitlet første versen i 5. kapitlet. Og en enskare tøying, bare som det ikke vil forvirre. Så her leser vi Prædikarin, kapittel 4. En luka vil åpne nå, så at han ser inn i handan solene. Og han sier såleis, væra fotøyn ta ut og først i husgods. Jeg kommer her at høyra bedre enn ta ut daren, da darene bæra fram offer. Så tar vite ikke at det illt, tar gjerra. Vers 1, kapittel 5. Vær ikke sjåter ved munnen, og lad ikke hjertet ut være og kvikt, jeg bæra fram år for jeg er som Guds. God jo i himmelen, og to da hjørne. Lad du i årtøyne være fa. Tøy av miklen streve komme dreimerne. Og av årannøkt kommer dårlig til. Lovar du god i akkurst, så drar ikke at oppfylle det. Til hon lykker ikke dårer. Halt det og til lovar. Bedre at du ikke lovar enn at du lovar og helder det ikke. Lad ikke muntun dria skilt om man lever likhamt ut. Og si ikke vi sender på Guds lev fram av. Man så vilja god skal være vreier det og du sier og bråta nye handaverstøyt. Så her som nekver dreimar eisne nekv fafongt og somleis her så mange år Nei, øttast god. Øttast god. At det ramar de år. Og tar vi et velja hitje etter sånne årene. Og tek hans i årene som god vil sia vi okken og gjerne Guds tjeneste, tar vi søpel alt annet bort fra som mange har sagt og bordet av året. Så dette nega det grunnleggen som Herren vil ha okken, at tega vi okken inn i okkara gjerandes liv. Så at jeg genga av møte ikke lik vi er andaligur. Jeg genga av møte som tja en bil. En biler høyr heima av venen hver han køyrer og gjør sitt arbeid. Vi først køyrer så inn av en bensinstø av fytla og i tankan. Vi tog fri ei at hevan der forbrenna til han så fyrir ut av veien at. Trobleisen til okkur tryggvande mengan og særlig møtegengaren til at vi parkerer bilen av bensinstøyene.
Og var vi fylla tanken. Men han så fotler at her ikke plass for meg, og det er ikke forbrent. Enda målet vi komme og et møte et eller annet godstjeneste eller beinreggio i sin teksten der. Og tog det at Salomon gjør en avværing hver han begynner vi å si i vers 16 i kapittel 4 «Væra fotøyn ta ut og først inn i hus Guds». Ansa etter hvordan du lever. Væra det vi for en hukkbord du kommer inn i hus Guds. Ta i Jötar for å opp i tempelet og tilbe som Salomon selv har byggt. Så da du komst til syene av tempelen og begynte å genge trappene opp på tempelen, så var det noe som man kallar for mikva, noe bæ, som en og hver som skulle komme inn i tempelet, måtte fære ned og fære under og vaske seg, og trakka inn i husgods. Så jeg kjente at det er fotoen, være der hva du kommer vi og på stedet hva vi møter gode sammen. Hva er fotoen min være i årene, trakk inn her. Hva er hukkbord min i forhold til hva de opplever her. Hva er mine tankar til å komme og høre god tale vi med et tjene hånden. Og Salomon sier vi åkken. Tid møtegengere, tid religiøse. Møte pjøs ikke være godstyrkan, godstjeneste. Det pjøs ikke være tilbyen. Være til foten, være vætjen, lusta vel etter, høyr hva være sagt. Være foten tar det først inn i hus Guds. Så gjør han 4 grunder. Hvor vi skulle være hver fot, tar vi færre inn i hus Guds. For det første, vers 16b, jeg kommer her at høyre er bedre enn ta i dagene bærer fram offer, så tar vite ikke at det er illt, og det er gjør. I utskriften som jeg har sett her hvis du være fot okkara, så at i huset Guds høyre du god tala, og her lærer du at kvila. Da vi kommer sammen som sankomman, så sier Salomon til for at høyra og for at kvila. Jeg husker om Salomon. Spilte noe tempel. Flottaste byggningen som var rester. Nægra som nærhentes i Israel. Og han sitter og hygger at godstyrskan i tempelen. Og han er så ikke firma han teker sånn om høtte, og han husker er sånn glæselige, fantastiske byggningen, men huggboren av falskene er akkurat den samme. Som alltid er vært. Vi kom inn her og gløyme at høyre det som god vil si av okken. Og vi er så opp til tiden vi at gjøre og yta. Ja, vi vil ikke engang avtøy at det som vi gjør er illt. Det er som man sier i teksten. Forresten, apropos nødgjøløvdene som kommer opp her nede. Vi fer inn i spilte noe et glaselig hus. Men Herren er nekk meira interesserer vi hver en hukkbord vi fer inn i det hus. Det måtte være så at vi ikke bare fer inn i et nytt hus, men vi kommer som nytt folk. Vi har nytt hukkbord og en nytt vilja at høyre god tale til dere inn i det nytt huset. Det er også det som Samuel sier ved Saul, kong, ta og han ikke tål å bøye inntil Samuel kom at offra for Herren, at han tok til sin egen henter og offra til Herren. Og akta i tog ikke år Guds. Og Samuel sier således vi Saul, man Herren letja lyga mykje i brennige offer og sladeroffer som i lyttene for i året Herrens. Nei,
lytne meira verst enn sladeroffer, og at lusta meira verst enn vekkra fite. Det som vi har kunnat höra här är till att vi kommer vara rörliga upp till som vi är tjäna Herren, och vi kommer vi ödla möveligen, men han spyr vad motivet som vi kommer att göra allt det som vi gör vi. Det är inte galt vi att göra, men motivet att han för det, hvis det grunda av att jag gör det på min egna mat och inte på Guds mat, eller att det grunda av i ötta och inte kärleka, så det faktiskt allt som vi gör. Och tunna vidare. Och jag husker mig själva mänkan. Da jeg trækker inn talersålen her, det alt de tingene som jeg å være over i. Hva er mine motiv? Og hvordan mänkan har Herren ikke peiket av mitt liv og sagt, jeg kan du heldre at du gjørst noe godt. Men det er noe jeg husker om, jeg kan skal det som du gjørst. I sommerføren ilt. Til hukkboren og motiven i 18-4. Det ikke å høre hva det sier, men heller at høre hva du sier. Du trøtt av å tjene? Du trøtt av at være i samkomne her og føle det nødden at gjøre alt det som skal gjøres for at alt skal henge sammen? Og jeg tykker at hvis jeg ber de kunne rett fingrene opp nå, så har du kanskje flere fingre kommet trivlande opp til man tår ikke at jeg viser veldig at man stryes for noen ting. Det er bedre at du legger fra deg enn at du og kviler og kommer atter ved en røtten hukkbore til at tjene Herren. Og så ikke han som en som elsker det fullkomlig, om du tjener det litt. Og som ønsker at du skal tjene seg vi som motiven om at det gjør dette til det jeg elsker. Og elsker for. Men en gang så klarer jeg meg at høre Herren tale til meg da jeg kom i møter. Og jeg er så opptisen av å gjøre forskjellig. Ja, det beste døme som Jesus gjever om det lukkende seg om farsieren og tottleren. Hva farsieren stender fram i tempelen, og han hever seg veldig i årene, og takker Gud for det, hvordan fantastisk han Og tottleren sender lengt borster, og han slær seg for brøstet, men han hikker nyer, og sier Gud, hvem syndere nå Og lukkende seg viser at han religiøse gjør det ilt, medan han som ikke var religiøser, men sa sånne støve, han får hjem rett og kjører hendt av deg, og ikke hin. Være fotund til det kommer i Guds hus, til det Guds huset høyre til god tale, og her lærer til at kvile. Og kjenne Herren tjene her. Og legge sin hånd av det. Og sier vi til det, ok, kvil her i Herrens huset. Hvis det samkommer, hvis det kristne livet stresser til, så det ikke Kristus har åkt til best, men også andre åk, som Kristus ikke vil give der. Massa grunden for det at Salomon sier være fotund av det første i hos Guds heter. Til det hos Guds lærer du og tiger du. Hvem skal mer sier? Prøv ikke sånn jeg på år. Onker sier jeg kan Thomas bestemt hava verbala diarré først. Og det føles så først at man snakker sånn jeg på det sånn jeg har hjertet. Men Herren sier vi okkom i vers 1 og 2 i vers kapitel 5 vi ikke kjøter ved munnen. Her mener vi ikke leipa fram av ut som du sier, og let ikke hjertet ut være og kvikt å bære fram år for jasjen Herrens. Han tar seg om munnen, men han tar seg eisen, tar han sier hjertet ut, så tar seg om motivene og det som 18-4, det som du sier. Ikke være og kjøter at sier ting, til at i huset Gud skal du lære at høyre åren du taler. Jakob sier, Jakob som skriver i Jakobs brevet,
tungene. Og anker sier at vi har lust at færforsnek som vi snakket til, at det 2 øyre bare 1 mån. Og det har vi bruk for å lære. Og så sier han eisende 10. Vi må lære at suttja vi Guds egen heldre enn vi okkar ekne. Moren og sinne. Og Jesus sier til eisende nekvasennar i evangelien, da han sier at han fer etter de religiøse farsierne, at vi åren heira dit med. Men gjørstetikkere lengt fra mer. I Salme 46, vers 11, sier Gud, stekka, tid og sanna, at det god. Så han sier såleis, God jo i himmelen, og to erst av hjørne, let to i årtøyne være fa. Han tar seg ikke om distans her, men det er god og lengt vekk og videre her, og det er en stor kløft, det er jekk for middelagt, det er ikke det som mener vi. Han mener bare vi til at god i himmelen, og ser alt ved en himmelskund perspektiv, som ser nek langer enn tutt jøreska perspektiv. Lær tog og let Guds tala så til tog at du blir at hitje et livene av hjørne vi en himmelskund perspektiv. Og ta og vi lære å suttja alt vi en himmelsk perspektiv, lære vi samtidig tuttningen av at tia vi først, og ikke tala. Så sier han i vers 2, «Til av miklens dreve kommer dreymar, og av åranøkt kommer dara tala». Jeg gjør min egen omsetning til Prædikarin. Jeg vil bare ikke lyse for hyrdøkken, men her får jeg nok omsetning så at til av miklens dreve kommer marran. Først om marran. Det en mulig omsetning. En annen mulig omsetning at miklens dreve begynner til å dædrøyme. Han mener ikke vi er så strøyest nek så for å få nødja visjoner, men altså mener vi her at ta i til strøyest og strøyest og strøyest. Og da du så røyner av kvila, så drømmer du om det her som du strøyest. 4. Jeg hadde denne opplevd det. Til arbeid og arbeid og arbeid, og til det jeg ganger fra ferien, og til arbeid, så skulle du sove, og så drømmer du om det her træt. Det er det som Salma mener vi her på en. At vi kunne strøye så nekv, lengt ut om det her som god nærer det at løkken, at vi får ikke en gang fri av kvila. Etla himmelleisene til at vi er så ånøk ved det som vi gjør, at vi begynner dædrøyma, og dædrøymene leier som oftast til en kritisk livsstil. At hitja nyer og kritisera annars. Og så sier han, og vi åra nøgd kjemur dara tala. Dara tala. Og jeg husker jo ofte om hvordan vi som tryggvande, som oppvaksen i en møtekultur, mengan, og i Jesus navnet heva dara tale av okkara verrum. Og jeg hikker først og fremst etter meg selv, som en talare av åregods, som stand her sundet og sundet, og prædikje året, og nekv er tog som sier, takk er gode for at han vaskar, og viskar udater. Jeg husker om ting som setningar som dara tala i summon sammanhengen. Jeg vil færa til en som strøyest i livet, og vi bare sier vi han, du skal bare lese mer og bia mer. Det er godt å lese og bia, men vi først til ikke løsningen. Vi først til dara tala, jeg sier at her vi omkring, som sånne jeg byrer i livet, og som mulig røyner å lese, og røyner å bia. Og han fikk bare mer fra det her, at det som han ikke klarer. Eller at det her, jeg skal bia for det. Og så vender man borster, og lykker kanskje slønnsjene, stuttet bønn opp, funnet. Ekstra kalenderen, og har gjort det. Eller, kanskje vi gjør det slett ikke. Jesus får svære til en bønnen, og du er blevet en gammel, kanskje. Og det er bønner som du vil bli alt ditt liv, ikke svære her enn.
God teker seg av synen. Der at tala vi først. Da det ikke føles som om at God tok seg av munnen, da jeg mistet meg på baden. Eller ta mine foreldre var teaching. Eller det ser ut til at alt gonger mot oss. God sier vi med at du et av farligste. God sier vi med at du burde, at du skalt. Jeg har hørt det selv, om kom til meg inn og sagt, God har sagt for meg at du burde. Og mitt generelle svar til at, ok, men ta God til meg inn og sier det vi med, så kunne vi ta oss sammen. En store vante vi også godstyrkan at se dere selv og pum andre som andaligere. Og så har vi den autoritet som kan være mange til skia. En annen dag at hele kom til Jesus, så får alt det være godt. Vi først har kommet til Jesus, så blir alt nek verre. Vi kjøpte om i en evig perspektiv er alt godt. Så kostet det mengen til å mer, nekv, jeg fyller Jesus etter og komme til Jesus. Han skal oppfylle tøyner drømmer. Og vi glemmer at ta seg om tøytningen av at først og fremst å få Guds drømmer for mer. Og ikke med egne. Prøv litt. Hatt en egen tøy som Salomon mener vi. Være fotøyn til det kommer Guds hus. Det hever nek sagt. Da vil ikke lære hva det som Gud sier, som blir dara tala, som vi sier, og han vil huske om hva det som vi sier. Og så sier Salomon, for det sier, være fotøyn, ta det første husgods, tog at i huset Guds, teker til arbeid, og du helder år. Det sier. Og i huset Guds lærer du at teka arbeid, og du helder det som du hever lova. Det sier han fra vers 3 til 5. Lovar du god i akkurst, så drar det ikke oppfylla det. Du har noe lykar ikke darar. Halt det ut du lovar. Bedre at du ikke lovar enn at du lovar og helder det ikke. Lad ikke munden dria skild om man livet likam tøyt og sier ikke vi sender på Guds leip framme av. Man så vilja God skal være vreier om det og til sier og bråda nyer handaversk tøyt. Det som nekker dreimar reist nekk fafongt og somleis her som mange år Det som Salomon sier vi okken her ansa etter ta ut til erst i huset Guds og til høyre enda lovsangen og til høyre seg talen der som grunn av at her for at du lovar gode ansa etter hva du lovar gode til at God teker til en lift til alvorlige og han glemmer det ikke det som du lovar gode God brukar til at de skriften her at det sverger i mine navn et og det som God legger sitt navn til at det som han har lovat skal han halta spørningen bare hva for navn har vi to hva for navn har vi har vi en navn at legge til som jeg har lovat eller hvordan mitt navn og Jesus sier reisen i evangelien og einfalt let ut ja vera ja og let ut nei vera nei og ikke anna utan omtas det som Jesus sier likle året halkan halka seg til neka og at halta det og halkan i løven kjeldan til at jeg har arbeid av okken og okkara kanskje det flere okkara som har givet nek lyfter og gjør år og det kanskje du har givet god lyfter om at jeg skal møte god til kvann morgen jeg har en stilla stund sammen med god til kvann morgen og er ferdig til arbeids kanskje et annet lyfter jeg har sett meg fyrir at jeg har lus for i løven og jeg skal ræfesta mine familie
mine bøten og min meka. Jeg husker om tar til å si ja framfor altaren. Og du svarer i Guds navn at du skal ære og elska henne eller han til degen til kun skylder. Jeg husker om tar vi bæra bøttene opp her beint og vi sikna deg og til djeva lyftene som foreldre at opphela bøttene i Herrens navn. Jeg husker om de unge som ungen og åren djeva gode at lyfte om at halda seg kinslige rein og at liva såleis at jeg skal halda med reina og reinan. Etla lyfte som du har givet at ta det for å genga mer vel og i mine fyrtøke skal jeg djeva gode en stor part av mine vinnere. Etla jeg skal bruka mine gaver for Herren, det som er do og vel, det som er går til i min liv, skal jeg bruka Herren til ære. God gløymer ikke til lyftene som tid djeva honom. Ta til lov honom, neka. For livet er en tog hver lyfter og halkan verer bare bråd og sunter. Og hvis du ikke føler det akkurat så i slanger, at du ikke tøymer at det her meir, så er det ikke farlig, gjør så bare anna. God skiler det. Og det nekvar røtter som taler av handan hatt. Men Salomon peikar akkurat natter og alvorligheten av at lova goden neka. Ikke for en dare. Jeg djeva grunnleggjande livslyfter. Og så nega settene bare at bråta deg. Og det er det som han sier i vers 5. Det er ikke muntun til jeg skilt om han iver det. Og sier ikke vi sender på Guds leiv fram av. Til vi først og i ordene sier jeg leiv fram av. Hvis jeg har sagt okkur som var skriande og jeg sier leiv fram av til skildene. Men det er ikke ok å si leiv fram av til det kommer til livsvirer som er grunnleggjande og i lyften som jeg har givet. Ta ut til lova i god til hjärsta som ung. Jeg brukar tog som i hånden. Ups. Jeg ræfast skarft ta. Nå har vi ræfast annerleis. Men god gløymer ikke til lyften som du gavst her atre. For jeg stod i alt der og sier ja, så visste jeg ikke kvart og akkurat kvart og pusse. At jeg tar i lova i god til at jeg skulle oppbella mine bøten og i etter Herren, så er det vatten rundt i åndet som han tar. Men Gud gløymer ikke det. Jeg lover i god regnleika, men ta være så ung eller unger. God skiler at det er bare et menneske. Tog man han for å lete det være i orden. Hva sier det? Er det så røttene som sier bare at det som du lover god, det er ikke farlig, bare du er sanner ut som du sier eller gjerst. Salomon sier at God hikker at du som vil love honom. Og han teger det fullt av varlet. Eller om du lover i god til en fortjellig vinning. Og tar pengene på oss og nekver, så heldur det alt for det sjølvan. God glemmer ikke det. Og det tror jeg at Salomon sier, vil du ta gode vreier vid det, og han bryter nye handaverst ut. Vi gjør når han tar som to røyner er bygget der opp, som ikke høyre til rydde gods, for alltid at skrampa sammen at. Alltid. Hvis du har givet god noen løfter, om hvordan du innskjer livet til liv. Så er det at vi må huske om henne kniven som Salomon skjer inn og merk til åkken det. Og det er det tvøy jeg svører som klyver helt inn i hjertet dype. Anse etter hver til lover gode, særlig og møten hver känslorna køyre opp på det som er sagt, det som er sunnkje, og vi lover god i alt møvlet med å standa her, vi opplever hendene, eller hva det så er, og vi sunnkje, jeg vil djeva alt,
lover du god å velge det. Og God sier til bedre at du ikke lover næka og gjør det enn at du lover og gjør det ikke. Og han vil ha kunnet føle til at i Guds huset har vi kommet sammen. Så kommer vi bjøre folk fram som nek som vi vilja og vis for ødelen hva du vilt. Men den innaste og den djupaste halgan til Herren den halgan som du gjør pura ensamhet, pura frialig og huksa det vel og gjør hva det hva for jeg det teker i livet og gjør det pura ensamhet eller ensamhet som god. Og ikke leipa bare frem av og lov alt mulig. Det det som Herren vil hava og kunne høyra i det. Og så ender jeg ved å si nei, øttast god. Og at øttast god betyr at ikke at øttast mennesker. Det god av vorlige. Det mennesker som tar god av vorlige livet og ikke tar seg selv så av vorlige det mennesker som Herren brukar på en fantastisk måte. Som tar Guds år fullkomlig av vorlige og tar Guds tal inn til liv fullkomlig av vorlige. Til når vi tar agera hvordan vi kommer framfor god. Til det jeg sier være foten til det kommer inn i hos Guds. Vi oppvaksen i en kultur hva vi mengan kommer bare og slangjande framfor god som om han bare annar sånn pal eller sånn viner som vi bare kunne bare gjøre akkurat som vi vilja framfor. Og vi har mist nægge av oss det her viringene for god. At jeg stande framfor en som har skapt himmel og gjør som helder min liv i sin hånd. Og jeg kommer ikke bare og flotande framfor ham akkurat som det passer mer og som det blir, som det tidsjer mer. Templet i Jerusalem minner dere til at du teger et bæ og du først inn i helgedom Herrens. Og du hukser hvordan du kommer fram for Herren og jokkere livet. Det det som Herren sier vi jokken. Og i sin teksten, øttast Herren. Her en viring for honom og hvor han Øttast Herren betyr ikke at det skal være bensje for honom, men du hører slik en karlage at du virer han så nekv at du vil ikke liva såleis at du vanner hans navn. Og størsta prekk for at du elskar og øttast Herren ta i Herren spyr til spurningen som han spurte Peter når jeg strånden det Vikenesers vatten. Peter, elskar du meg? Det svære som du gjør her på det største prekk for hva du forhold til Herren til Herren spyr til personlig. Maver, kvinna, Jógvan, elskar du meg? Og det ærlige svær kommer henne ifra. Til en person som søker rydde Guds fest og så ser seg selv som en parst av rydde Guds og bruker sånne gaver her. En person som øttes Herren en person som forvantar nek fra Gud. Hvis jeg skal komme her og høre og kvila og lære og tia, så må det være tog at jeg forventer mer av Gud, for jeg gjør meg det. Og at øttes Herren betyr at jeg har forventninger av at jeg kommer framfor Asjentøyna, så får jeg nære fra der. Med vår kvinner som har dyrv i at handla og på det som du hører. Det som er en av kvinnerne som tar i bensintangen i filter, fer ut av veien og ut i vikene er gjøre det som vi skulle gjøre. For å få rydde Guds blomstra i akkurat landet. Det er viljen å offre til for ånder og å bruke til noe tøy og til noe orsko og til noe åkner. At tjene øren. Til at det var hjärsta for dem veike og hjertabrottene. Men det er ikke at det var hjärsta for dem sterske og vilja sterske. Jeg har lyst en fantastisk bok som heter From Good to Great. Hvor han viser at den største futskjenden av at være framur bare at si at det er godt. Største futskjenden for å være framurskærende bare å si at det er godt nok. Og her er en som heter Jim Collins, som gjør en kanning av firetøken, som tar blomstrar til
Fortune 500 fyrtøkene i Amerika. Og han kan meg hvordan det til at disse fyrtøkene stinker sånn frem i ord at det er der. Og han får kan leieren her at han er fyrtøkene. Og han kom til disse nyhetsøvne at det er ett som gjør at det er nærmere få fyrtøker som stinker frem i ord er der fyrtøker. Og det er at leieren, stjåren, har fengt en lichel. Og den lichelen eiter mjukleik. En leiere og en stor fyrtøker som tar gonger strålande tja er mjukur. Som ser at dette arbeid gjør sjølver. Dette arbeid er ikke av sjølver. Er en liten pass av en nekst større held og er undergiven nøkron som er man iver med her. Og alt dette er den beste iverskriften i versene som vi har lyst i det. Jeg kommer framfor Asjan Herrans. Væra fotoen til det første husgods. Lichelen er mjukleik. Jeg vil lære suttja. Det er ikke sentrum av ødelsen her, men god er. Og jeg mye med fire Asjan hans herre. Væra fotoen til det første husgods. Til at i husgods høyre du, og her kviler du. Til at i husgods her lærer du, og her tiger du. Og i huset Guds teker du vi arbeid, og her helder du, og her lærer du at halde år. Og i huset Guds lærer du at øttast Herren. Om at jeg lastet det her først og fremst, sjølver. Det er noen bodje høtte, og lette egen etter til løte. Og som du sitter og hukser om seg årene som Salomon, vi giver jo ikke det. Den lukan som han giver jo ikke suttje handan solene, så for jeg spør til i det, hvordan er vi tøynen fote? Hvordan er vi tøynen religiøsiteten? Hvordan er vi tøynen hukkbordet? Hvordan er tøynen i år? Hva drømmer du om? Hvor er tøynen marrer? Hva er det du lover herren om som du veist? At han minnest? Hvordan først du kommer atter og at det lyfter som du gav honom? Hvordan du i halgan? Det er tingene som du er at jeg går avbyrde av i løyvene. Og hvordan vi okkar er mjukleika. Trus du Jesus? Han sier kom til min alltid som strujast og tunga blir er bedre og så gjør jeg kvile. Finn du altså kvilene. Blir han så løtt og han så gagnligt. Føl du til ut under livet? Eller er du så opptidgen vi at gjøre okkurst at du veist ikke at det som du gjør er illt? Trygg for Jesus, lyd og han fri evenleikan. Og kvil i at han skal teka seg av til her. For du lærer at lusta og kvila og lære og tia fri asjen hans her. Men at det mest av den være så er at du gjør et liv til Jesus Kristus i det, og du kjenner han som din frelser. Og bjør honom er komme inn og ut til liv. Og teka seg av til her, og at den tog og byrån, og litt av det, og så bare kvile i at han ferien som han skal leie det av, er hans her ferie vidt her, og lykke mye hvordan han ser ut. Og tog be her om at du vil hjelpe bakom. Som Prædikarin Salomon, og i sinne fafangda løyve hygger handan solna og ser at du er inn i ABC av til grunnleggjande i løyvene. Jeg høyrer til tala. Jeg anser etter at det ikke var så opptidgen at jeg brenner ut.
Jeg halda det som love. Og øttast. Og vira min skapare og min frelsere. Og her som tankene er filter i det, tjaken, så ber vi det om at du ikke skal bare sende dere et annet møte, og oppfatte flere møter i vikene, men heller for ut at tjene til her som virkelig er i bruk for tunne feltet, at her er avgjørskan, og at gjøre mån. Ofte på den stidla, frialige maten, vi er ikke de store arbeidsvegelsene, men bare maten vi der på, her som vi kom. Og ta det så nøyot, så det var der vi har brukt år og fortelle hva vi fylgjast vi og kjøkken liv. Jeg ber for samkommende nå som er i borster, at hun sikna, at hun fyrir vi, at hun hjelper oss som tvitt folk, at livet kattelen verdig. Og i Jesus navn. Amen. Amen.